Det er den diskriminerende delen av abortloven KrF ønsker å endre. Vi trenger å oppdatere deler av abortloven og ta innover oss den teknologiske utviklingen som har funnet sted. Det handler ikke om å stoppe kvinners selvbestemmelse, men å ta innover oss den teknologiske utviklingen og sette grenser for hva det er vi skal tillate. Det er to ting i abortloven jeg ønsker å endre. Det ene er tilgangen til å ta tvillingabort, og det andre er paragraf 2c. Paragraf 2c tar utgangspunkt i barnas egenskaper alene, og sier at du kan få innvilget senabort ene og alene basert på barnets egenskaper. De andre bokstavleddene i paragraf 2, de tar utgangspunkt i kvinnens situasjon. Jeg mener at paragraf 2c diskriminerer barn basert på egenskapene deres, og det mener jeg ikke at det er lovverket verdig. Å endre abortloven er vanskelig, ikke minst fordi mange mener at dette handler om kvinners rett til selvbestemmelse. Men paragraf 2, den omhandler senabort, i hvilken grad og i hvilke tilfeller du skal få innvilget senabort. Det er viktig å tenke på hvilke signaler loven sender. Når loven åpner opp for diskriminering av barn basert på egenskapene deres, så mener jeg det er feil. Samtidig mener jeg at kvinner skal ha rett til både selvbestemt abort, og at de skal ha muligheten til senabort. Men andre ting må vektlegges mer enn barnas egenskaper. Å aktivt velge noen vekk fra samfunnet vårt, det fører til sortering. Det er sortering. Nettopp paragraf 2c åpner opp for at vi kan sortere mennesker ut av samfunnet vårt, selv om det ikke er intensjonen bak lovverket. Det at man aldri har tatt den diskusjonen kan føre til at man i fremtiden aborterer vekk mange barn som kan få behandling, bare fordi de har alvorlig sykdom. Problemet med paragraf 2c er at den forskjellsbehandler friske barn og syke barn. Jeg vil ha et samfunn hvor alle barn ønskes velkommen, og hvor samfunnet stiller opp for de barna som er født litt annerledes enn andre.